Denne sendingen er sponset av Europris Tromsø-senter. Andre episode av Jakten på julestemningen. For dere som var her i går, velkommen tilbake. Og for dere som ikke har sett og er nye å se på, hjertelig velkommen til TV-klassen sin julestemning, der vi prøver å finne den gode gamle julestemningen. Jeg heter Emilie, og vi håper at dagens sending får dere i litt julestemning. Men hva er det som får deg julestemning da, Nora? Oi, det må være kanskje vi samler hele familien, eller baker pepperkaker, eller pynter juletre. Ja. Ja, for meg så er det også mye av det samme. Det er liksom det å pynte juletre, og se på julekalender, og høre på julemusikk, og ja. Det er jo veldig koselig alt med jula, men med mye å gjøre så kan det jo fort bli litt amper stemning. Det kan det, og det ble jo amper stemning mellom noen av elevene på Danvik, som gjorde at vi måtte sende dem i juleterapi. Ta en titt på det her. Hva er det som bringer dere her i dag? Det er jo at Stig, når han skulle for første gang nappe løken, så var det i desember, og da kom den sangen på. Han var på barnetema, ok? Ja. Jul er den beste tiden på året. Det er det ikke alle som syns. Jeg syns at det er en perfekt, altså en nydelig sang å høre på imens. Han setter på en måte tona, og han setter rytmen. Hele verden har det gøy, utenom deg. Jeg har det gøy, jeg også, tenk. Du sliter. Ja, men jeg har det helt du er perfekt. Et eget problem. Kan jeg få høre denne sangen? Hun må få lov til å høre sangen. Nei. Jo. Jeg vil ikke. Nei, stopp. Og det er så god stemning i huset. Utenom den ene flekken. Nei! Skru han av! Nei, jo! Det holder med en eller to nisser. Hvert fall minst. Det holder ikke med en eller to nisser. Jo da. Nei, jo da. Det gjør ikke det. Jo da. Det er gøtt. Hvordan påvirker dette forholdet deres? Jeg sur hele tiden. Jeg sitter liksom inne på rommet mitt, prøver å unngå dette. Det går ikke an å fokusere på selve samleien, fordi at den julesangen er i bakgrunnen. At det er en som har det fælt, ødelegger min julestemning. Ja, da beklager jeg at jeg har det fælt. Det er andre måter å komme seg inn i julestemningen på. Ja, det er min måte. Kjell. Kan dere komme til noen kompromisser? Kanskje lage en remix ut av det? Du kunne hatt på deg en bare julesokk. Et par julesukker. Nei. Sånn, kom, blå fjell. Kom. Skillevegg. Kom, jente. Kom, gutt. Jo. Du kan ikke ha det gøy uten nisser. Jo da. Og julegrøt. Og pepperkaker. Jo da. Der. Kom, blå fjell, blå fjell. Fordi at det ene problemet er jo at det går for sakte. Julepynten. Det er det som er i veien, ikke meg. Jeg synes det er deg. Kan dere være åpne for den andre parten sitt behov? Ja, jeg er ikke sikker. Det kan være at vi kommer tilbake mest sannsynlig da. Du har ikke tenkt at det er bra for deg å se så mange nisser? Nei. Liksom komme deg over det og kjenne på ekte glede for en gangs skyld? Litt sånn eksponeringsterapi. Absolutt. Ja, nei, liker ikke det. Jeg liker det. Jeg unngår henne når liksom jula nærmer seg, i hvert fall. Jeg skal prøve for deg. Du burde kanskje prate mer med dem. Nei. Du hadde hatt veldig godt av å prate med nisse. Nei. Jo.
Og med det så sier jeg takk for i dag, og god jul. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Det var godt vi fikk sendt i terapi. Jeg tror de virkelig trengte det. Ja, vi får håpe at de kommer til en god løsning begge to. Mm. Det er ikke noe gøy å gå rundt i jula med dårlig stemning. Det er jo ikke det. Men nå, Emilie, skal vi få inn en gjest? Det skal vi. Hun er stemmeskuespiller. Mange kjenner hun kanskje igjen fra TikTok, der hun deler sin hverdag som stemmeskuespiller og sanger. Mange har kanskje også hørt stemmen hennes til og med i ulike reklamer. Men nå skal dere endelig få ansiktet bak stemmen. Men først, ta en titt på det klippet her. Dosta, folk synes du er så fake som Disney-stemme. Hva? Det er latterlig. Jeg har ikke Disney-stemme, jeg. Jo, du har jo det. Nei, det har jeg da ikke. Jeg er helt vanlig stemme. Nei, du snakker ikke... Jeg snakker vanlig. Synes du vi snakker likt? Ja, det er jo klart. Nei, prøv det her. Si, hei, jeg heter Åsta. Hei, jeg heter Åsta. Litt mindre Disney-prinsesse. Hei, jeg heter Åsta. Nei, ikke GPS. Hei, jeg heter Åsta. Jeg gir opp. Velkommen til oss, Åsta. Takk. Du får jo mye oppmerksomhet med sosiale medier og TikTok for de videoene du gjør. Det er jo... Hva synes du om det? Det er litt uvant. Mm-hmm. Det er litt sprøtt, men det er stort sett bare kjempegøy. Og så er det en god trening i sånn imposter syndrome. Ja. Ja. Du jobber jo som stemmeskuespiller, som vi så. Når var det liksom du skjønte at du var flink på akkurat det? For det er jo ganske unik egenskap. Nei, jeg vet ikke. Det var egentlig bare det at jeg begynte å gjøre det. Jeg ville jo egentlig bli sanger og tilbe på en måte på en digital plattform og selge stemmen min. Og så var det en venninne av meg som sa, ja, men når du først er i gang med å selge sangstemmen din, hvorfor ikke bare selge stemmen din også? Yeah. Og så tenkte jeg, ok, jeg trenger pengene liksom. Mm. Og så begynte jeg å gjøre det, og så var det bare kjempegøy. Og så får man positiv feedback, og da bare baller det på seg. Mm. Ja, for du er jo veldig flink, må jeg si. Det er veldig koselig. Men hvordan er det å være stemmeskuespiller og jobbe som det liksom? Altså det kan jo virke sånn, åh, så sykt gøy, du får leke deg rundt og dubbe og sånn, og det er jo absolutt en del av det, men så er det jo veldig mye hverdager. Mm. Så i alle jobber så er det noe som er kjedelig. Så det er ikke sånn at jeg synes det er kjempegøy å spille inn en lang manus for Equinor, liksom. Ja. I sånn etikk og management. Men ja, stort sett er det kjempegøy. Ja. Men selvfølgelig. For du gjør jo litt sånn forskjellig type stemmeskuespill for ulike ting. Hva er det liksom du trives mest med å lage? Definitivt, altså dubbing og det å gå inn i roller, det er absolutt det gøyeste. Mens når jeg bare liksom skal, ja, som sagt, lese inn lange manuser til liksom opplæring og e-læringskurs, er ikke det sånn, wow! Men, Men når var det du begynte med stemmeskuespill? Jeg skulle ønske jeg kunne si at jeg startet med det for sånn 10 år siden, jeg er 32 nå. Men jeg startet faktisk i fjor, januar. Så jeg har gjort det i 2 år da. Så det har gått veldig fort da. Det har det, absolutt. Det er kjempegøy. Mm. Men du snakker jo litt om at du har, eller du egentlig ville bli sanger. Mm. Har du jobbet noe mer med det? Eller hvordan ligger du av med sang? Altså, godt spørsmål. Det er jo sånn at stemmeskuespillet tar mye av på en måte, tiden min. Men jeg driver jo fortsatt med sang, og jeg selger jo vokalen min og gjør mye sånn background vocals. Mm. Altså synger for andre artister, spiller inn demoer for andre for plateselskaper, sånn at de kan sende demoene sine ut til artister. Så spennende. Så, ja, det er jo veldig gøy, så får vi se etter hvert om jeg kan gi ut med egen... Er det liksom drømmen, eller er det stemmeskuespill, eller vil du jobbe med begge delene? Jeg synes begge deler er veldig gøy, men drømmen er jo å leve av musikken. Ja. Absolutt. Men ja, både av to. Ja. Ja. Men når var det du på en måte sang ble en interesse for deg? Ja, det har vært hele livet. Jeg kan ikke huske en tid uten, på en måte. Mm. Ja. Og så har du også gått på Danvik. Ja. Vil du fortelle litt om året ditt her? Altså, det er jo litt sprøtt å være tilbake. Jeg gikk jo her 2010-2011, så det er jo 150 år siden. Men det er så fint å være tilbake. Ja. Det er jo et av de mest fantastiske årene i livet mitt. Jeg gikk fotolinja, og vi fikk jo møte de største fotografene innenfor både kunstfotografi, motefotografi. Vi fikk liksom skikkelig
ja, utfordret oss, men samtidig vi fikk ikke karakterer, så var ikke det presset, det var mer motivert av at noe var spennende og gøy da. Ja. Så nei, det var kjempegode minner fra Danvik. Ja, så bra. Men litt sånn over på jul da, har du noe, eller hvordan er jula hjemme hos deg? Altså, jeg har vokst opp med amerikansk mamma, sånn at vi feirer jul fra 1. desember. Det er ikke noe å vente på, liksom. Det er opp med juletre med en gang, og det er julemusikk og julefilmer og baking cookies, og bare ta inn hele greiene fra starten, ja, og gjerne liksom begynne litt i november. Har du noen favorittfilmer som du liker å se i jula? Ja, egentlig ganske mange. Jeg klarer ikke å velge én favoritt, men jeg er veldig glad i It's a Wonderful Life. Og Love Actually, og The Holiday, og Hjemme alene er kanskje. Har du noe forhold til julebok? Ikke så veldig. Nei? Jeg har vel gått et par ganger da jeg var liten. Men det var en følelse av at ingen andre gjorde det. Så litt sånn, are we doing this? Maybe, nei, kanskje. Det er jo ikke en sånn kjempevanlig tradisjon lenger. Men vi har tatt noen grep for å opprettholde den fine tradisjonen. Så vi har faktisk sendt ut to fra klassen for å ut på oppdrag. Hva synes du det gikk, Emilie? Nei, jeg synes det var bra på en måte at de prøvde på en måte å bevare denne fine, gamle tradisjonen. Men de kunne kanskje øvd litt mer på julesanger. Vi skal gå julebok. Og vi kan ingen julesanger. Men vi har veldig god julestemning. Og pose. Se så glad nissen er, han kommer gjennom pipa inn her, og er noen slemme kvinnfolk her, kvinnfolk her, kvinnfolk her. Se så glad nissen er, han kommer gjennom pipa inn her. Nei, men så hyggelig da, dere. Hva forventer dere å få da? Godteri. Godteri? Godteri? Det er det verste jeg har gjort i hele mitt liv. Det siste var advent at vi skulle gi fra den gamle Halloween-bøtta. Vær så god! Vær så god! God jul! Så hyggelig, altså. God jul til dere også. Her kommer han. There is jula, Linde Tinn, when the fest can soon begin. I can hop, I can run, that's very fun. Klask your lord, klask your stone, I can hop, that's very fun. Trouble! Trouble! Drink a double! Ja, godteri. Nei, det må jo bedre enn det da. Men, vet du hva? Vi kan ingen julesanger. Jo, da får jeg synge glade jul, eller? Glade jul! Tusen takk! Det var det jeg hadde. Tusen takk! Så flinke dere er til å synge. God jul, da! God jul! Det er julekos! Ja! Okay. Juleklem! Ja. Vi tenner våre lykter når det mørkner, for da har sola gått ned bak fjellet. Det er kaldt og kort å synge. Hæ? Det er kaldt og kort å synge. Nei. Ja. Nei. Nei, ikke i dag. Ja. Nå er det veldig. Takk. Takk for sjøen. Takk. Ok. Er Kirsti i lag med danske? Sonja Prankos på Center Random adresse. Hallo? Hei! Hei! Ja, det er Elle. Heter mannen din Robert? Og er dansk. Og er han dansk? Ja. Ok, kan du spørre han om vi kan bruke det vi filmet av han? Vi er rett ut for døra di akkurat nå. Og jeg tror ikke han var så fornøyd når vi sang til han. Jeg tror ikke han syntes vi var så flink. Jeg synes i hvert fall de var tøffe. Jeg vet ikke om jeg har tørt å gå på døra til Bjørn Erik. Nei. Men om dere i matsalen, eller dere der hjemme, har lyst til å se mer av Karo og Elle, så må dere følge med i morgen. Får håpe de har bedre sangstemme da. Det får vi håpe. Men nå har vi jo fått inn en ny gjest. Dere har kanskje lest noen av tegneserien hennes, eller hørt noen av sangene. Velkommen til deg. Ja, tusen takk. Vi skal bli litt bedre kjent, men vi skal også lage julekuler. Det skal vi. Vi har altså 5 minutter på oss til å lage den beste julekula. Ja. Er dere klare? Jeg er klar. Ja, det er jeg. Har du lyst til å fortelle litt om deg selv som tid som vi starter? Ja, jeg er veldig dårlig på multitasking. Åja, ikke sant? Perfekt. Men det ble bra. Jeg heter Linn. Ja. Jeg er 23 år.
Jeg har aldri gjort dette før. Og jeg har veldig langt hår som ikke burde inn i maling. Som jeg burde tenkt på før. jeg tegner en tegneserie som heter Linsikt. Og det er nok derfor jeg er her, egentlig. Du jobber jo, eller du er jo tegneserieskaper, musiker og forfatter. Ja. Hva er det liksom du liker deg best innenfor? For det er jo et ganske stort område. Det er et veldig godt spørsmål. Jeg liker... vi skulle... du blir jo fin allerede. Jeg liker å kunne liksom, gjøre litt forskjellige ting. Så jeg liker ikke at hver dag ser like ut, så da passer det veldig fint å gjøre litt forskjellig. Og så har jeg veldig mye på hjertet, og det er ikke alt som passer inn i tegneserier, og ikke alt som passer inn i musikk. Så da får jeg liksom brukt alt. Ja, jeg skjønner. Men når var det du fant interessen for tegneserier? Jeg har alltid lest tegneserier, men jeg begynte ikke å lage tegneseriestriper før jeg var 16. Som fortsatt er ganske tidlig etter sånn bransjestandard. Det er veldig få folk som tenker at tegneseriestriper er en trygg karrierevei å gå, som jeg skal satse alt på. Men hjernen min var jo ikke ferdig utviklet da jeg begynte. Så har jeg jo bare fortsatt, og det liker jeg veldig godt. Så gøy. Du vil fortelle litt om, du snakket litt om det, den boka di, Elinsikt. Har du lyst til å fortelle litt om den? Tegneseriestriper mi? Ja. Ja. Tegneseriestriper mi, jeg liker å si at den målet er å få folk til å le først og tenke etterpå. Så at det liksom, den skal snakke om forskjellige ting og være samfunnsrelevant da. Så jeg studerer jo på universitetet for å lære mer om verden og samfunnsvitenskap, sånn at jeg kan bedre kommentere eller gjøre nær av ting. Tegneserieformat. Det er ikke bare gjøre nær av ting da, men liksom fange. Lage en på en måte liten tidskapsel av hvordan det gjør om i dag. Hvordan hadde du tenkt, hvis det hadde vært et julehefte da, hva hadde du gjort annerledes? Jeg tror jeg ville tenkt, jeg har tenkt så mye på hva jeg skulle, fordi det er jo en tidskapsel. Ja. Julehefte, jeg har med meg noen julehefte. Oi! Her. Oi. Har du laget de? Nei, på ingen måte. Dette her er kollegaen min, Marius Henriksen, som har laget den. Storfri, og så er det Pondus, gode gamle Pondus. Så det er jo tradisjon med julehefter i Norge, tegneserier. Så det er jo noe alle håper på å kunne få laget en gang. Så jeg har en sånn i bakhodet, hvis jeg skulle laget et julehefte, hvordan ville jeg gjort det? Og jeg er litt usikker, fordi det er så mange retninger det kan gå, liksom. Men jeg tror jeg har tenkt det om å liksom prøve å lage sine egne juletradisjoner, kanskje. Spennende. Men du driver også med musikk. Når var det du fant interessen for det? Jeg var litt sånn cocky da jeg var liten kid, så jeg så på Melodi Grand Prix Junior og tenkte at det kunne jeg gjøre bedre. Det kunne jeg på ingen måte. Men det var sånn jeg begynte å skrive sanger, og jeg har alltid hatt mye på hjertet. Jeg har aldri vært en god sånn sanger, men stemmen min funker liksom til bare sånn litt forskjellig, sånn det jeg lager. Så det var mye på hjertet, og mange teite gutter å skrive om. Og veldig fan av Taylor Swift da. Og så litt over jul, for vi prøver å finne den julestemningen. Nå er vi jo litt i gang da, men har du noen tydelige juletradisjoner hjemme som dere, eller hva er jul for dere hjemme? Ja, det er et godt spørsmål. Familien min er sånn veldig dårlig på rutine. Folk liker ikke en sånn fast timeplan. Så jeg vet at det er mange som har veldig sånn tidsskjema på hva som skal skje når, og at du skal liksom se på Tre Nøtter Raspet og da Sølvgutten og sånn. Jeg tror ikke det hadde funket i vårt hus. Nei. For jeg tror folk hadde fått skikkelig klaus, egentlig. Så jeg tror mamma om dette en gang. Da jeg var mindre. Og hun sa at jeg tror jul for oss er at alle gjør det de vil. Ja, det er jo koselig da. Hyggelig. Det er litt fin måte å se det på. Ja. Men hva er det du spiser på julaften og sånn da? Jeg spiser kalkun. Oi, det er ikke så vanlig. Nei, eller det er vanlig i andre steder, tror jeg, sånn USA og sånn, kanskje? Ja, kanskje. Pappa er jo fra Haugesund, og mamma er fra Karasjok, så jeg tror bare det er veldig godt kalkun. Men har dere noe ribbe eller noe pinnekjøtt i
Mamma har jo gifta seg nå med en veldig hyggelig fyr. Ja. Så, og de spiser pinnekjøtt. Men da jeg skal ha kalkunen min, så jeg får kalkun i aluminiumsfolie ved siden av. Jeg tror jeg begynner å bli klar, hva ser dere? Den ble jo ikke så veldig fin da, men det var... Kjempevakker. Men nå skal vi over til litt julekrim. Det skal vi. Mm-hmm. Til de som så episoden i går av julekrimmen, så fikk de kanskje med seg at det var noen som tok snusboksen til Tonje. Og hvem det var, det skal vi få svar på nå. Her er løsningen på gårsdagens julekrim. Den som nådeløst tok snusen til Tonje var Celine. Det var lei av at Tonje ikke brydde seg om at hun skulle prøve å slutte å snuse. Mens Tonje ikke fulgte med, tok hun snusen til Tonje. De som fulgte nøye med, fikk nok med seg at Celine hadde en snusboks i lomma, selv om hun hadde sluttet. Celine er avslørt. Det var altså Celine som gjorde det. Og den som gjettet riktig, og som vinner en nisse fra Europris, er... Nei! Nei, ikke Dag dessverre, Nora. Men den som faktisk vant var Bendik fra Spill. Gratulerer så mye med en nisse fra Europris. Veldig bra. Men nå skal vi over til dagens julekrim. Har dere noen forhold til krim? Nei, altså det er jo alltid spennende det å løse mysteriet og prøve å finne ut hvem som er den skyldige. Men krim er kanskje noe som man forbinder mer med påske og ikke med jula. Men vi har i hvert fall tatt krim inn i jula og laget vår egen julekrim. Det har vi, og for dere som ikke har vunnet enda, nå har dere sjansen, fordi nå kommer en ny episode av julekrim. Og denne gangen så handler det om skuespillklassen. Så husk å følge nøye med, og hvis du tror at du vet svaret, gå inn på Google Forms i Facebook-gruppa og skriv svaret ditt der. Helt riktig, her er julekrim hovedrollen. Det var en mørk og stormfull aften på Danvik, og skuespillerklassen holdt Terje på med å dele ut roller til elevene. Ali har fått hovedrollen, og det er ikke alle like fornøyd med. Robin hadde alltid ønsket å ha hovedrollen i stykkeprosessen, men nå var drømmen hans knust. Ja, så hvis det ikke er noe mer spørsmål, så er det lunsj. Kan du gå? Det er jo mye. Du Terje, hvorfor fikk ikke jeg hovedrollen? Fordi Ali passer bedre. Synes du har hatt hovedrollen ganske mange ganger før? Det har ingenting å si det vel? Dessuten så er jeg mye bedre skuespiller enn Ali, jeg. Sånn er det bare, Robin. Ok? Du kan få sjansen en annen gang. Arne hadde fått mye å tenke på, og tenkte all tid han hadde til å øve på rollen sin. Det han ikke visste, var at Jenny, som også god skuespill, hadde fått et lite øye for ham. Hei, Ali! Hei! Du, jeg har tenkt veldig mye på en ting. Jeg har tenkt på det ganske lenge nå, egentlig. Og det er om du vil gå ut og spise middag ute en gang. Ali. Du, jeg har ikke tid til å snakke akkurat nå, ok? Ja, gå ut! Gå ja. Ut! Ok, greit. Klokka er 3 på natta. Og Ali er på rommet sitt og over til den store rollen hans. Elsker meg. Det var ikke Mikael så fornøyende. Ok. Hva er det for deg? Jeg hadde ingen sjans til å unnslippe fra første øyeblikk hun så meg. Men da vi hadde blitt gift, så håpet jeg jo at hun muligens skulle vise seg til å være dødelig vesen. Eller... Ali! Kan du holde kjeft? Jeg prøver å sove.
Bro, jeg må øve. Kan ikke du bare gå et annet sted og sove? Er det dog? Det er midt på natten. Klokken er tre. Ja, men jeg har hovedrollen. Jeg må øve. Ja, men... Tenkte meg det. Jeg kan ikke gjøre det her mer. Hei, Ali. Hallo. Du, jeg har jævlig lyst på den hovedrollen i prosessen. Men det går ikke. Jeg er ute. Og dessuten har jeg øvd både dag og natt nå, så... Bro, det går ikke, ass. Sorry. Det var kveld, og Ali har fortsatt ikke gjort ferdig romvasken sin. Greit, sånn er det. Sånn her skjer når det kommer for sent. Ali mister rollen sin. Robin, du får den. Hva faen? Ali? Hva faen skjer? Går det bra, eller? Hva er klokka? Å, faen, må du ikke snakke? Jeg ble låst inn i bøttekottet. Det er en ny minstefiolin. Se her. Det er verdens minste fiolin. Robin har fått rollen din. Gå og sett deg. Off. Hvem var det som låste Ali inne på bøttekottet? Var det Robin som hadde en stor drøm om å være hovedrollen? Var det Jenny som tok hevn for at hun ble rejected? Eller var det Mikael som var irritert på å høre Ali over hele natta? Hvem tror du det var? Send inn svar på Google Forms på Facebook. Å, det er så spennende. Bare irritere meg sånn at jeg ikke skjønner hvem det er. Jeg vet ikke hvem det er. Det kan jo være hvem som helst av de tre. Men vi får ikke dessverre vite det før i morgen. Men om du tror at du har peiling på hvem det er, så må du huske å gå inn på Facebook-gruppen og svare i Google Forms. Dette er skikkelig spennende, og jeg gleder meg veldig til å få svar i morgen. Men nå, Emilie, begynner vi å nærme oss slutten på denne sendingen. Men vi har fortsatt et lite forsøk på å prøve å få dere i matsalen og dere der hjemme til å komme i litt mer julestemning. Og derfor har vi nå fått med en artist helt fra Sverige. Og hun var for tiden aktuell med Idol Sverige. Her har dere Alicia Sjunnesson med «Jeg kom hem igjen til jul». Det regnar hela tiden när året runnit bort. Det känns som höstarna blir värre när vintern är så kort. Men bilen rullar hemåt. Den gråa snön blir vit. Det som gör ont kan inte nå mig nu. Åh, det hittar aldrig. Jag kommer hem igen till jul. Jag önskar samma sak som du. Jag kommer hem igen till jul.
Så nydelig sang, og tusen takk til deg, Åsta og deg, Linn, for at dere kom hit. Og takk til alle som så på. I morgen er det klart for en ny sending med Nora og Marius, så følg med da også. Men for i dag sier vi takk for i dag, og god jul! Halla, alle sammen på Danvik Folkehøyskole. God jul! Og tvi med julesendingene. Håper dere har det fantastisk. Gleder meg til å jobbe med dere i fremtiden. You're the future of TV. Remember that. Snakkes! Jeg ønsker alle med Danvik Folkehøyskole en riktig god jul. Klem fra meg! Yeah, it's hard to be together.